Kjære tynsetinger, gratulerer med dagen. 17. mai 2020, det blir en dag alle sammen vil huske for resten av livet. For det er en 17. mai som ikke er som en pleie. Det er ikke vanlig gudstjeneste, barnetog, folketog eller forsamlinger i våre grendehus. Og at jeg står her og snakker til et kamera utenfor kjerka, det er heller ikke vanlig. Så selv om mange digitale løsninger har reddet situasjonen i den tida vi har hatt, så kan en digital folkefest aldri erstatte den 17. mai som vi er vant til. Men vi må fortsatt bli med på dugnaden, for selv om vi gradvis har begynt å åpne samfunnet, så er det fortsatt litt jobb at det, før vi kan senke skuldrene helt. Og alle på Tynset har vært veldig flinke i denne tida. Alle har til samfunnsansvar. Det står det all respekt til. Men det er vel i denne lukkingen til samfunnet at vi har skjønt hvor mye samvær med andre mennesker betyr. Og på slike merkedager så kjenner vi det ekstra mye. Og selv om vi har en dempet feiring, så er det viktig å markere dagen. Vi heiser flagget vårt, og vi bør reflektere over verdien bak grunnlovsdagen vår. Ikke minst over at det er vårt symbol på frihet, selvstendighet og demokrati. Verdier som vi kanskje tar litt for gitt i dag. Det er i år nøyaktig 80 år siden invasjonen av Norge, og det er 75 år siden frigjøringen. Dessverre svarte lite markering til frigjøringsdagen i år. Men derfor er dette en fin anledning da, til å minnes våre lokale helter under krigen. Og i år er det akkurat 80 år siden disse på den bautaen her ble drept under 2. verdenskrig. Jeg tenkte da at det er en fin markering for dem som kjempet for vår frihet, selvstendighet og demokrati for 80 år siden. Og denne minnesten, den ble rest av hjemmestyrkene i Tynset. Og jeg vil nå lese navnet til hver enkelt. Jon Ingmarsson Eggen. Han var skredderlærling i Oslo da han ble innkalt til krigstjeneste som infanterist i 1940. Han ble drept under tyskernes bombing i Elverum, og han er gravlagt i en fellesgrav der. Han ble bare 24 år. Melvin Magnar Brekken. Han var ferdig med folkehøyskole og snekkerskole. Han ble innkalt til nøytralitetsvakt på Gardermoen, og ble med i kampene under invasjonen, og han falt ved Dombås i april 1940. Han er gravlagt på Tynset, og han ble bare 22 år gammel. Så har vi en Per Kalbekken. Han hadde begynt på Ås landbruksskole da krigen brøt ut. Under tyskernes bombing på Dombås ble han såret av en granat og døde senere på feltlasarettet på Oppdal i april 1940. Han er gravlagt på Tynset. Han ble bare 28 år. Så har vi Erling Erlandsen. Han studerte medisin og skulle snart ta embedseksamen da han ble innkalt til nøytralitetsvakt. Og under invasjonen i april meldte han seg frivillig til sanitetstjenest. Han ble sendt til Elverum for å hjelpe seg til bombinga. Men da bilen passerte Løten, ble han skutt av norske soldater ved et mistak. De trodde det var tyskere som hadde kamuflert seg i sanitetsbilen. Han er gravlagt i Elverum. Han ble bare 31 år. Så har vi en Esten Fossen. Han var gardbruker, var gift og hadde 6 barn. Han ble skutt gjennom et vindu på gården da tyskerne rykket fra nordover Tunndalen i april 1940. Han er gravlagt på Tynset. Han ble 64 år. De betalte med sine liv, derfor skal de aldri glemmes. Da skal jeg legge ned en krans.